Ja. Hei og velkommen til en ny episode med The Legend of Zelda Wind Waker HD. Vi skal nå gjennom ny playthrough, eller spille litt videre fra i går. Og i dag går vi til The Gods of, vi starter med å komme inn i gudetårnet, eller rett og slett The Gods and Tower of the Gods. Og så skal vi prøve å komme oss inn i Forsaken Fortress, heter det. Ja. Det er mitt mål i dag, å få spilt den og spilt dit. Se om det er noe trenger her inne. Hvis det er something I need. I det spillet trenger man faktisk mye penger. Her har jeg en del, jeg har vel en del ting. Men det er greit å kjøpe litt. Vi ser 10 rupees. Jeg vet ikke å ha noe av disse. Vi skal nå få fram. Nå trenger jeg dette her for å få fram fisker. Og man kan kontrollere litt måker og sånt. Men det vi skal gjøre nå. Nå skal jeg kaste ankret. Så. Skal vi se. Vi skal opp mot først til nordøst. Ja. Vindretning nordøst. Hei hei! Da kaster vi ankeret og drar. Og havet. Velkommen, folkens. Veldig koselig å spille i dag. Faktisk gøy å spille litt. Vi har en seer med i dag. Velkommen til deg som er seer her hos meg. Det er koselig. Få se. Seer med i dag. Ja. Sånn. Så. Litt å seile. Ut på havet. Vi må bare seile i mer riktig retning. Vi skal innom tre øyer. Og på de øyene så er det den jeg passer meg for. Den stormen som er der, den kan man bruke. Det er litt warps. Men man trenger en viss ting for å bruke det. Ja. Det kan vi ordne siden. Det må bare ikke komme hit. Skal vi se. Nå har jeg vært en liten øy. Dropper den sist. Da er det kanskje jeg gjør det. Oi. Oi. Så vi dropper den her i dag. Er det? Thank you.
Kanskje det Harkins? Ja. Plukk opp denne... Ja, det er tre serier. Horslig. Der fant vi en skatt. Found a treasure. Trenger alltid penger. Så nå er det bare å kaste seilet, og seilet går. Ja. Der borte er en liten øy. Kanskje vi skal gå innom der først. Ja. Jeg kan jo bare gå inn der. Items her. Nå skal jeg ha fisk. Kaste ut litt fisk. Bra. Yeah. Aldri skal jeg til å finne skatter. Det er sånne fisker i hele området. Nå har vi lest dette kartet. Tre sier i dag. Det er bra. Dere hører meg tydelig. You hear me good. I hope so. Is there any English people here? Maybe. And you speak English too, so if you want, if you understand what I'm saying, so please say yes. I wonder what's inside. Oh yeah. The fairy. Bare flere bomber. Det var bra. Ja, da tar vi herfra. Skal vi se. Kan ha på den. Sånn. Nå drar vi kanskje på. Nå drar vi ut på havet igjen. Det er ikke noe mer her å gjøre.
ut på havet. Men det er alltid greit å ha litt mer bombeøre. Så kaster vi sette seil. Så har vi fått kartet. Vi tar rett nordover. Great cup of tea. It's really very tasty. I'm going too far. It's a little iron. Some place. There's enemies here. To be careful. It's right there in the middle of this. Skal vi se, jeg må ha fram denne her. Så jeg får dette kortet. Ja. Yes, blue one. Vi skal litt vestover. Det er nordøst.
let's go. Da skal jeg komme oss vekk herfra. Get the hell out of here. Gjerne et trykk på subscribe-knoppen, det hadde vært veldig bra. Følg med og følg med på mine, jeg kommer til å spille mye mer live nå, føler jeg. Jeg har litt, har en del å spille. Fordi at jeg har for Wii U-en min, den gamle, den røyk. Og da fikk jeg den min. Kingen sier jeg på at det kinger. Men jeg skal. Jeg gidder ikke det. Jeg gidder ikke å ha tigre på telefon. Nei. Kan se, der borte ligger et hus. Jeg ser det er et hus med et... Jeg tror jeg skal gå innom der. Jeg tror det er en ny fairy. Kanskje en mer magic. Der ligger et annet i vannet. Men det er Beatles. Beatles ligger der borte. Et høyt tårn er borte, ser jeg. Veldig høy land. Høyt land. Der er det en liten øy med en sånn lite hus på. Ganske stort spill dette her, egentlig. Et ganske stort hav. Et sånn unikt Zelda-spill. Hele Hyrule ligger under vann. Mer bomber. 99 bomber. Kan aldri få nok av bomber. Skal vi se. Der er det en fisk. Jeg tror jeg skal snakke med han. Får vi kart over området her også. Skal vi se, items. Jeg prøver ikke at denne her begynner på. Nei, jeg kan ikke opp i vann. Not jump in the water. Skal vi se. Ta av oss. Nei. Fisken. Da har jeg det kvart også. Yeah.
Da stikker vi til den øya her borte en plass. Nei, jeg skal sørover. Litt mer sørover. Jeg tror jeg skal endre vindretningen. Litt mer sørøst. Ja. Det skal være en liten øy på plassen her. Og dagslys, ja. Her ut på det åpne hav. Hvor dårlig vær. Jeg går med til på låsskip. Nå kommer sola opp. Altid godt å se, alltid et godt tegn å se sola stige opp i fjernet. Easy, easy. Hi. Jeg ser et sånt hus til etterpå. Kanskje jeg skal kjøre innom, eller seile innom der etterpå. Før vi setter i posten den siste av disse her. Så henter jeg den også. Jeg ser den. Vi har plassert den grønne her. Se, jeg har kikkert. Jeg ser det her igjen. Jeg ser hvor var den. Der er den øy. Jeg vet ikke om jeg skal dra bort dit, så ser jeg. Jeg tror det var den der. Nå har vi to seere. Koselig at du kom inn. Dine. Det er bare stikker. Det er bare stikker den. Faen. Tenkte ikke på den. Så det er litt nøye. Jeg håper jeg har riktig utstyr til å komme inn.
Ja. Skal vi se, der bakker en fisk til. Kanskje jeg skal ta på en tann. Kan bare dra hit etter jeg kan dra hit etter fjerde dungeon. Vi ser. Da trenger vi å spille sammen. Da seiler vi den vestlige retning. Etter den siste av de, jeg skal plassere den siste av de ballene, eller de orbsene. Da, på den øya der inne. Vi ser, vi kan fortsette den veien. Neste nå blir den der Tower of Gods. Det blir neste tempel. Ut og seiler på havet. Det er ganske langt mellom strekninger. Nå må jeg ta litt tid å seile. Nå. Det er det som er litt gøy med her. Ting tar litt tid. Ikke bare sjopp. Her er det skatt. Nå tar vi den. Stopp.
What's inside? Another 50 rupees. Penger trenger man ikke alltid. 500 rupees er vel maks. Akkurat nå. Jeg må kjøpe de kartene etter hvert også. Etter at jeg er ferdig med Earth Temple og Wind Temple, så må du ha en del penger. Du må kjøpe kart av Tingle. Jeg skal kjøpe de kartene. Jeg vil ikke ta opp dem hvis det er penger. Skal vi se, vi skal til nærmeste øy. Hvor den lille øya hun? Så er det for lavt. Ja. Og så er det for langt. Og så er det en liten øy der borte. Og så er det. Så er det ikke noe? Det var ganske mye her. Litt, ja. Ok. Så er det litt sør over. En liten øy her nede. Midt ut på plassen her. Den er der. Jeg ser en liten øy der. Her er en liten øy. Den er litt den. Jeg tror det. I think so. There's a little island right there. Nå er svært tornado på vei hit. Da. Det var den siste. Nå kommer det kult kuleste, og det er et kul scene. Ha ha ha.
Let's go in here. This is the Tower of Gods. Den här dörren här är lite tricky. Det här är lite som vi får till då. Sista. Det er litt sånn rart, den der dungeon her, den har sånn opp og ned med vann hele tiden. Det er litt sånn halvt vanntempel og halvt... Dette er det nærmest over watertempel i det spørsmålet.
skal ha den der dingsen med den bort hit. Det er flere av de jeg kan bruke. Jeg hopper opp i disse. Sånn. Jeg går først innom det rommet som åpnet seg i stedet. Vanskelig, for du skal ta med deg disse her flammer over ditt og tenne på de lyktene uten at du faller i vannet. Her må man tenke litt. Man bruker disse blokkene for å legge vannet. Plasserer dem litt riktig. Jeg tror jeg lurer å ha litt å gå på her. For nei, det kan også skje. Jeg tror jeg bare riser jeg setter ved rommet her, for jeg har klart å ødelegge den. Sånn. Gjør man feil, så må man bare resette rommet. Så. Jeg må nesten bruke alle sammen, for det er faktisk mye bedre.
tar det så lang tid mellom hver gang. Det, den her synes jeg er ganske irriterende posten, egentlig. Du må vente på at vannet går opp og ned. Det er ikke mye du rekker å gjøre før du må opp igjen. Få se. Sånn. Jeg må ha den nærmere. Sånn, du kan dra den. Jeg greier å hoppe litt der. Så skal jeg bruke de små. Jeg tror jeg lurte å ha den helt inntil da, og så litt sånn. Nå prøver jeg med det. Prøver på neste gang her. Det er også en teit ting. Det er at du må ta inn med. Annoying. That's annoying. Her er det mest tricky puzzle ever. Nei! Det var nesten. Jeg tror jeg skal gjøre det.
Da var det sånn svarte svinger. Jeg hater den her. Og så må jeg vente på at den går opp og ned. Det er ikke lett. Nei. Du må klare deg oppe der. Det er bare en nøkkel, vet du. Det er så mye vanskelig puzzle. Bare få en nøkkel. Men det er ikke vanskelig, det er bare timing. Jeg må rett og slett ha den her. Eller nærmere, kanskje. Jeg må ha den litt nærmere. Sånn. Kvarter på rommet, vet du. Man bare ser nytt utsikten så lenge. Det er ganske fin grafikk her inne. Se på de vinduene. Finally! Det burde vært heartpiece for dette her, altså. Det er jo ventetempel, altså. Særlig den vanndelen her.
Kastet den også. Åpne kiste. Thank you.
er det ikke noe sånt nå her. Nei, men jeg skal få en sang. Jeg skal ha en sang her nå. For å komme videre. Eller er det et rom før her som jeg ikke har vært i? Rommet. Jeg vet ikke om jeg skal inn her. Få se. Hva får du til det? Har du det sånn? Jeg tror jeg var på riktig plass. Siden jeg har spilt dette, husker ikke alt, så det er litt gøy. Der er det noen plattform, men den gjør ingenting akkurat sånn. Skal vi se, ikke noe tangler på midten her. Så prøver vi å gå dit, for det lyser der. Den er i hvert fall aktiv. Ta med meg den der steinen hans, så kan jeg kanskje aktivere den. Jeg trenger en sang her. Press the call and guide me. Aha. Der. Der, vet du.
Kom an, Melody. Darknet.
Hvor lenge du skal kose med katta? Kos meg. Litt. Da fikk jeg hentet... Pille bua. Jeg må få knertet de der. Kom igjen da. Kom hit. Alright. Takk for jeg går inn der, så går jeg inn der.
right there, but let's try again. Det er meningsløs. Her kan jeg hoppe ned da. Ikke da, ass. Jeg kommer i hvert fall dit. Der! Er det en vei til... De var sultne på bomber, så det ble en eksplosiv opplevelse. Trenger man jo alltid.
ha den der der borte. Den siste inne. Det for høyt opp. Jeg tror ikke jeg klarer å kaste noe. Jeg skal det heller. Jeg husker ikke. Så, nei, jeg tror ikke jeg skal det. Jeg kommer ikke over dit med den greia. Så... Så vi se. Der stopper. Så har den. Så det er disse steinene. Det er en sånn av de Twilight Princess også. I Temple of Time, i det spillet, så skal du faktisk gjøre akkurat dette. Gjør det på nytt igjen, da.
vært i den der dungeon lenge nå. Noen vet hvor lang tid å fullføre. Det er stort. Litt viske gjør det. Så kan jeg gjøre sånn. Det tar ikke du ut. Det er et rom til det jeg ikke har vært i. Og jeg tror jeg må til. Før jeg skal. Se. Her. Og jeg trenger dit her. Jeg tror det er et rom til nede, med en... Her er bossnøkken. Ja. This is the boss key. Yeah.
Døde den av den der strålen? Jeg tror jeg vil bruke å ha en felge sted. Ready for the boss battle? Thank you.
nå skal vi... Ferdig med Tower of the Gods. Vi nærmer oss. Dette er Hyrule Castle. Link. Her er det klart for å smerke. Kjøpte ikke noen bryse, da. Nei.
Jeg tenker å kjøpe det hver, da. Det er ikke bra. Nå skal jeg ha en her. Tapper den. Master Sword. This is the Master Sword. Lever hele flott igjen. This place is full of enemies. Master Sword, a legendary blade with the power to repel evil, once wielded by the legendary hero himself. This is the Master Sword. Let's take a look on this. This is Saria. That's Ganon. This is Darwinia. This is Ruto. The Triforce. And this is the Sixth Sage. And yeah. Darwinia. Dette er rett og slett fra Ocarina of Time. Her er det historien til Ocarina of Time som går igjen på veggene. Thank you.
kill everyone. Jeg må ha en del av de. Jeg tror jeg har nok til å hente den ene. Jeg må ha 10 av de. Man må ta ut alle sammen. Rense det hele stedet. Fortsatt flere igjen. Vi må ta alle sammen. Der flere. Mm.
Da var den borte. Gamla Harryfield. Detta är försegla under havet. Allt sammen. Hela Harry är under vatten. Sende en link til henne. Så jeg bare ut i vannet. Jeg får snakke med henne. Nå må jeg til forsikring Fortress. Forsaken Fortress. Jeg tar Forsaken Fortress, og så kan jeg gi meg til denne er oppe til 3.
var där i stan. Nu har vi varit i Tower of the Gods. Vi ska nå till Forsaken Fortress som är nästa. Här var vi var i första episoden. Här var systra till Link på den kidnappen. Och alla barna som bor i Windfall. Windfall Island. Ja. Jag ser den långt ut i fjärran. Det är Windfall Island. Nu är nästa sted Forsaken Fortress. Så. Här må jag bra ha en del bomber. För då ska vi bomba det. Bryt oss in i själva Fortress. Eller Fortress. Yes. Så där är det. Ja. Det är bra. Då seglar vi vidare där natten faller på. Så. Foran der så er det et eller annet. Her er det den der øya som var på restauranten. Nei. Det er det ikke. Du? Hva er det der? Det er et eller annet på den der borte. Jag ser, där borta är det grönskott. I havet. Jag ser, stopp, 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 stopp. Där låg det en kista. Uppe där låg det en... Nå har jeg fulgt igjen. Det var noe jeg så der. Den her tror jeg ikke har vært det. Rett frem da. Ja, hvis det er mer penger så gidder jeg ikke å hente det. Nei, jeg må utvide lommeboka. Det tror jeg får av en av disse, faktisk. Jeg mener en av de her får mer penger. Jeg har fått flere vannflasker også. Jeg husker ikke hvordan man fikk alle sine. Jag har varit här för. Jag hopp ut här. Nej, jag har inte varit här för.
Aha. Nice. Da borte å se. Straks. Det var en rørende. Nice. 1000 rupees. Det trengte jeg. Just what I need. Skal vi se. Han står der. Ja, men så dør du. But this is your big chance. Do you need an eat of an empty bottle, a piece of heart, or a treasure chart? Shops, ship. Rockspire Island. Det var stort. Det var jo stor... litt av en... litt av et brev. Det var noe her borte. Han stod der og kikket. Den var jeg. Det var noe her borte. Han stod skytende her nede. Stopp. Ja. Nei. Sånn. En hjerteformet øy. Kult. Amazing magic me air armor. Jeg har mer penger. Jeg trenger masse penger. Jeg må i hvert fall ha 1000. Etter hvert så skal jeg handle ganske mye, så det er greit å samle opp litt penger under meg som jeg skal spille. There we go.
Det er som tonatiskalker. Skattekart. Sånn. Da er Forsaken Fortress neste, og det blir det sist, kanskje, jeg vet ikke. Der ligger destinasjonen rett frem der. Spending water from the forest heaven. Vi skal dra hit. Oh.
ha med deg det vannet hit. Ja. Det er lettere sagt enn gjort. Another one. Det kan jeg ikke huske faktisk. Jeg har ikke vært her før. Never been here before. Support. Yes. A piece of heart. Det jo alltid noe man trenger. Trenger 4 stykker for å ha få et fullt hjerte. Fikk jeg et piece of heart. Er det noe her også? Ja. Det er eneste den jeg ikke sprengte just da. Så var den. Da. Stikker vi til Forsaken Fortress. Før jeg drar inn, så skal jeg ta springen kanonen på utsiden her. Thank you.
Og så legger jeg det faktisk litt da. Nå sprengte jeg kanonen. Nei, men jeg så inn her, ser du det? Det er en vei rundt. Så inn her. Det er hva jeg mener, så inn her, boss. Jeg vet at det er Forsaken Fortress der, altså. Da var vi her igjen. Phantom Ganon. Yeah!
Yes. We got the skull hammer. Jeg må jo ta ut de her flaggene. Kan vi se. I første episode så var jeg her. Skulle redde... Så, jeg har jo allerede hentet kartet. Jeg har kartet over området. Sånn ekle lyd på de. Får jeg til å samle inn alle disse her, så jeg samlet så mange som mulig. Jeg husker ikke hvor jeg skulle gå for å fikse det. Det er en brødmann en flagg. Kanskje det er noe på siden av det? Bare til å se en gang til. Ut og se! Eller har vi bare rett ned i vannet? Ja, det var ikke noe der. Det var ikke sort. Yeah.
Skal vi se. Jeg var på å ta ned de her alarmene. Fordi at de kan... De må man ta. For ellers blir det et problem etterpå. Jeg skal opp til bossen. Kan jeg se han her oppe fra? Lille på det. Jeg kan treffe de herfra. Den tror jeg. Prøve. Nå kan han skyte han her. Eller... Der. Han står bak der, så jeg treffer ikke. Men jeg kan hoppe ned her. Og så hoppe opp og ta ut han. Mulig om å gå litt omvei, men samme det. Det er litt bedre sverd nå enn sist. Sist jeg var her hadde jeg ikke sverd. Så... Da kan jeg gå ned her. Sånn. Godt kompass. Jeg må så gå opp stegen. Nei! Der. Sånn, nå har jeg tatt ut de alarmene. Neste er å gå opp. Nå skal jeg videre oppover. Nå skal vi se. Sånn. Da. Huh.
Skal vi se, jeg kommer ikke over det. Skal vi se, nå er det rundt. Her kommer jeg ikke over. Jeg har vært der det, tror jeg. Var det bare stad? Jeg tror jeg har vært der. Kommer ikke forbi den plassen. Der. Jo, det var det. Jo, det var det. Jeg kommer forbi. Det gjør jeg. Ikke hopp nå der. Don't jump down here. Nei, jeg kommer ikke opp der igjen. Det er her. Det er rommet her. Det kommer ditt herfra. Nå, da går man rundt. Nå ser jeg. Det blir jo 3 timer stream i dag. Hva er det som er irriterende på denne her? Hvis du ikke har slått av alle alarmene, så kommer du ikke over hit ganske lett som det er. Nei. Ja, dette må seg helt ned. Ja. Det er smalt her. Kanskje ikke boss, tenker jeg.
Hallo. Hallo. Er det noen her? Hvor er den svære fuglen? Der er storebror. Og alle. Let's get this out. That's sore. Where did you get that? Are you? Isn't it impossible? How could it be? It's boss fights. Time. Yeah.
en boss fight. Så. Heart container. Yes, we destroyed this boss. Now, going to meet someone. Skal vi møte the great. It's been a while, boy. You have done well to sneak into my fortress and wriggle your way all the way up here. I suppose the least I can do is commend you for your reckless courage. My name is Ganondorf, and I am the master of the Forsaken Fortress. Way, boy, when you drove that sword of yours out of resting place, did you by chance notice how all of the monsters frozen in time down there suddenly began stirring again? Do you understand precisely what that means? I highly doubt you do. Foolish child, while the sword is indeed the blade of evil's bane, at the same time, it has long played another role. You see, it's also the sword of key, a most wretched little key that has kept the seal on me and my magic intact. By withdrawing the blade, you have broken the seal. Defeat me with that blade that does not sparkle with the power to repel evil. What you hold is useless. Go back to the world below and tell
that pathetic fool who made this blade. Its power is gone, and its edge are dull. Get up. Alex, get up. Stop letting go. My trifle's power is resonating. At once, I found you, Princess Zelda. What are you talking about? I don't know any Zelda. Vain ignorance will gain you nothing. Tell me, if you're not Zelda, then why do you have the fragment of the Triforce? Alltid morsomt å se Link sin tryne. That's funny. Come on.
This is hard. And King Daphnis Nohansen Hyrule. Alex, do you recognize my voice? The King of Red Lions. Jeg har fortsatt lyst til å streame. Bare så kan stoppe klippet og så streame på nytt. Ja, skjer det. Som alt virker. You are Princess Zelda. Sorry.
Ja, det får være for nå. Da sier jeg takk for nå. Da går denne streamen. Da blir vi ferdige for i dag. Takk for at du så på. Vi ses igjen i neste episode. Ha det bra.